Da er mitt spørsmål, hvorfor følte statsministeren behov for å skape grunnlag for at det var en ny politikk fra den nye regjeringen hvis det ikke var det? Statsminister Støre. Lenge før ingressen i Financial Times så sa jeg på en Zero-konferanse at vi skulle ikke være redde for å si at vi har en politisk ramme rundt vårt pensjonsfond. Det sa jeg på Zero-konferansen for 2 år siden, og da var statsminister Solberg på den tiden veldig alarmert og at dette var en ny kurs og kom til å sette hele forvaltningen i fare. Det gjorde ikke president. Det er en stabilitet og langsiktighet og enstemmighet i dette hus som jeg synes statsministeren skal være forsiktig med. Nei, unnskyld, representanten skal være forsiktig med å... Ja. Jeg visste den måtte komme på et eller annet tidspunkt. Jeg synes representanten fra Hordaland, Erna Solberg, skal være varsom med å skape en unødig uenighet.